God dag. Ny dag. Sikkert nye nederlag også. Jeg hadde store planer denne helga her, som vanlig, med å ta ned bakstilling, bensintank, og rensekrent under der. Sveis inn i alle forsterkningene, både M3-forsterkningene og rundt svingarmskastet. Men som det da skjer, så vi langt ut på lørdagen, og jeg har ikke gjort noe av det, fordi at jeg ikke rakk å grunne bilen før fredag, sånn at jeg brukte flere timer i går på å grunne. Men sånn er det. Så jeg tenker bare jeg skulle ikke gjort noe annet og så tatt under når jeg har en skikkelig helg fra fredag til søndag, men det skal vi ikke gjøre. Denne eksos, mellomaksling, bakstilling, tank. Og så er det forholdsvis fort gjort å hyve alt opp igjen, sånn provosorisk, bare sånn at jeg får bilen inn og ut hvis jeg ikke rekker å bli ferdig, som jeg ikke tror jeg rekker å bli. Men man må bare prøve. Det burde ikke ta så lang tid. Det spørs hvor lang tid sandblåsingen tar. Det blir jo ikke jævla rot da. Må jeg gå og kjøpe sand, kjøpe. Men ja, få den opp i lufta og ta ned alt. Og så tar jeg den derfra.
Som du sikkert så slet jeg litt med bremslangene, jeg ville ikke løsne det der. Så jeg klippte dem bare. Så jeg skal ned med tanken likevel, så er det greit å bytte den. De har også byttet før. Håndbrekkhårene la oss opp i bilen. Klippte den her med samme. Dette var lettest. Så da er jeg egentlig bare de 3 boltene der. De 3 der. Og de 4 der. Så bare slipp det. Tanken er forholdsvis løs den, ja. Nye slangklammer på her, så den bare å vippe den ut. Så er jeg straks ferdig med demonter, faktisk. Sånn. Da var travers og tank kommet ned. Da er jeg bare fått den her. Her har jeg en ny brakette som skal på. Den her er jo klar. Det jeg er mest spent på er hvor klar seg her er. Er hull igjen, eller ikke hull igjen? Må bytte dem, eller må ikke? Må ned med røring og dempere. Teipe en hull til demperne. Tror jeg bare... jeg er ikke sikker. Vi får se. Men jeg må i hvert fall skrape etter noe strukturgreier der jeg skal blæsse. Der det skjer det dårlig. For at sandblåsersanda, den spretter bare tåen når det er struktur der. Blæser ikke tåen nå. Og så dette der, tenker jeg, for det har nye rører. Ja. Bakstillingen blir ikke overalt nå. Her skal diff, travers, akslinger, stabstag byttes. Tror jeg går vekk fra disse her foringene her. De sto i så armene her. For denne bilen her hadde originalt trommelbrems. Nå har den litt større enn trommelbrems. Og dette her blir tatt ned på et annet tidspunkt og overhalet. Sikkert samtidig som motor, tenker jeg. Fordi at, det begrenser seg hva jeg rekker. Og ting koster penger. Dette skulle jo være fort gjort budsjett, ha en grei E6-3, så det eskalerte. Ja. Så jeg skal opp i sånn. Men det viser dere etterpå når jeg skal sveise den, tenker jeg. Nei, plukker inn resten, og så tar jeg den etterpå. Veldig mange timer sånn her. Ting går jo selvfølgelig ikke som planlagt. For at jeg begynte jo å pelle, ikke sant? Maskerte meg opp et telt her da. Så jeg kunne sandblæse inn i. Her er det da sikkert 35 kilo sand. Her har jeg da blæst inn i. Skrapa litt først. Det som jeg visste at jeg måtte skrapa. Jeg må skrapa litt til for å få bort alt. Men der oppi
Det er ikke blasthål da, men det er hål i bakkant her i hvert fall. Kommer ut røst her også. Og den der er hål i, mener jeg. Ja, ser det sikkert ikke på kamera. Det er hål. Det der skal være der, men det er noen andre hål der også. Her er et hål, eller noe pittingsgreier. Det orsker jeg egentlig ikke. Men da, sånn er det. Jeg hadde jo forsterkninger til å sette på rundt her. Og der. Og der. Men det blir ikke gjort nå. For det første så er jeg tom for sand. Så jeg må få opp den sanden som er her. Hvis jeg skal blæse noe mer nå. Jeg må egentlig blæse litt mer. Få opp den sanden, og så få sila også, sånn at hun ikke er full i guffe, for da versker jeg ikke den der. Timelapsen så slutter jeg den å verske. Så da avslutter jeg bare timelapsen. Jeg så sikkert ikke så mye på den her, for det var ganske ekkelt å se den her. Og pust for den her. Men, ja. Jeg har noen timer igjen ennå. Usikker på hvor mye jeg faktisk får gjort. Jeg skal bestille seg her ny. En forsterket type. Ikke original, men det er sånn hennes. Står på samme plass i hvert fall. Pluss en forsterkning som går herfra, tror jeg. Og helt hit. Samme på begge sidene. Pluss nye forsterkninger her. En annen type enn de jeg har. Som går mye lenger. På begge sidene. Er nødvendig? Sikkert ikke. Jeg har kunnet lappe seg her, sikkert. Men det... Jeg liker å gjøre det ordentlig, egentlig. Så er det sikkert bedre om natta. Det her skulle jo bare bli en grei bruks C6-3, så... Det er skalert litt. Jeg ser sandblåsergreieren tar ikke masse inn. Den gjør en masse inn. Den tar ikke og har den til med mindre det er kjempeløst, liksom. Så rundt alle sånne flekker sånn som er skrapet bort masse inn. Egentlig så skulle jeg bare hatt bort alt, men det er en plass går grensa. Og her har vi avsuget. Nå skal jeg hjem i morgen for å ha opp sanda, prøve silo, og så skrape litt og blæse siste rest, ha på noe epoxy. Så må jeg bare smelle alt opp igjen, så den er kjørbar. For at i morgen er søndag, og jeg arbeider her på mandag, så bilen kan ikke henge her. Men jeg tar den igjen i morgen, ser vi hvor langt det kommer. Over og ut. Ja. Noen timer siden her. Jeg ga egentlig litt opp, kan du si. Men satt opp i tank igjen, og bakstilling, sånn halvveis. Jeg har ikke skrudd opp fast ennå. Det som skjer her nå, det er at nå er jo nesten dagen gått. Jeg har andre ting jeg kunne tenkt meg gjort også. Ikke bare være på arbeid. Så enkelt og greit, jeg hadde bare på noe burt sånn Quattro-spray. Den skal være svær. Det får vi se nå, hvor svær den er. Om det røster eller ikke. Og så sporet en kjenning til meg om han klarte å sandblæse så understrømsmassen forsvant så. Hvis ikke, så må jeg ned med bakstilling og tank en gang til. Skrape rent, og så blæse på nytt. Da skal jeg ha mer sand. Mye mer sand.
og et bærtelt, for at straks jeg kom litt utom, så blæste jeg hull i den her plastikkduken selvfølgelig. Pluss at det var såpass trangt her at jeg kommer ikke til å blæsse på baksida her. Så vi får se hva han sier, om han får til å blæsse, og hva han eventuelt skal ha for det. Og så bestilt innfestninger og forsterkninger fra England, så det kommer da. Men det blir senere. Når jeg tar ned og gjør det der, det vet jeg ikke. Men i mellomtida så kan vi ta innvendig og ordne fronten, tenker jeg, få på grunning. Sånn at du får grunning på alt. Det her kan vente en stund til. Men ja, nå er det ikke sikkert. Skal jeg hente meg lommelykt. Ja. Skal vi se. Det var ikke så lett å se. Men det er ikke stort hull oppi her. Det er nå bare at jeg kakka litt på det. Og jeg vil da bytte den, i stedet for å ja, skjer det sånn halvveis. Fokuserer ikke. Nei, jeg la ta så bytte jeg så der i stedet for å lappe på. Da ble jeg også litt større, så lommene sånn at du har mer justering. Så ja. Smekk opp i bakstilling, og så kjøre ut skiten. Så tar vi den igjen sånn her. Hei igjen. Nå har vi kommet til scenen her. Da vi skulle egentlig ta ned bakstillingen igjen, og så ordne forsterkninger og alt det der. Så den ble så ferdig å ha på guffe og sånn. Men ting tar jo tid, så de forsterkningene er jo ikke kommet. Så da orsker ikke jeg å ta ned bakstillingen her, så får jeg finne på noe annet. Men da ble det en bråslutt på noen videoen her. Og så får vi se hva jeg finner på her i morgen. Jeg har ikke tenkt meg å få et grunning på resten av bilen. Så vi får se om det blir retting til framskjermen, panser, framfanger, bakluke, speil, vinge, bakfanger, så er det. Ja. Men uansett, ser dere på neste. Hei då.